du jo hatt en hyggelig weekend. Ja, takk. Stille og rolig. Jeg har bare vært hjemme og kost meg. Ja, sånn skal det være. Hva var det jeg skulle ha sagt? Jo, Evensen kommer klokken 11. Ja, og prøvene på ultralyden på han er kommet. Den kulen han har i nakken er bare en fett kul. Ja, det var godt å høre. Ja. Ellers så ligger alt du trenger for resten av dagen inne på PC-en din. Ja, det må jeg si. Her er det orden i sysakene. Ja. Hei, hei. God morgen, kjære venner. Har dere hatt en velsignet helg? Jo, takk. Vet dere hva? Ja, du har truffet den store kjærligheten. Hvordan visste du det? Gjør du ikke det hver helg, da? Nei, det gjør jeg da ikke. Jo, det er akkurat det du gjør. Vel, ja, det kan jo tenkes at jeg ved et par tidligere anledninger har innbilt meg at jeg har funnet lykken, men nå har jeg det. Hvor plukker du opp denne herren? Plukket opp? Hvordan språkbruk er det? Vi møttes, og himmelen åpnet seg, Jørgen. Ja, jøss. Yes. Og englene sang i det høye. Så du har ikke vært ute av sengen på flere dager, du? Det har jeg da vel! Du? Selveste sexmaskinen? Å, nei! Sånn får man vente med til man er gift. Har du et par minutter? Ja, kom inn. Hørte jeg riktig i sted når du sa at sex må man vente med til ekteskapet? Ja. Ja, Sara rett. I hva da? Jeg rabla for deg. Det har ikke det, men du skjønner, Agnes er fast bestemt på det. Agnes? Å ja, det er det nye vidundret, det. Ikke nye. Det eneste sanne under. Sitter du her og forteller meg at du er sammen med en som ikke vil... Jo, hun vil. Når tiden er moden. Hvordan går det? Det er vel ingen sak. Ikke det? Nei, det er jo så mange andre ting man kan dele i kjærlighetens navn. Synes du har begynt å snakke så rart også, ja? Nei, jeg kanskje blir litt mer ettertenksom og moden. Du, det er det Agnes. Hva slags menneske er det? Ja, hun er rett og slett helt fantastisk. På alle måter. På alle måter? Du tenker bare på sex, du. Nei, det er du som pleier det. Jeg prøver å la være det nå, da, vet du. Skjønner at Agnes er veldig religiøs. Sånn ordentlig av den gamle skolen, altså. Ja, vel, ja. Faren er misjonær og... Uff. Du klarte å rote deg bort i dette her, da. Vel, Jørgen, Herrens veier er uransakelige. Og de krokete veier skal rettes ut. Lukas 5. kapittel, vers 3. Da jeg møtte Agnes, så var det som skjell falt fra mine øyne. Å, herregud. Nettopp. Et lys som blir til åpenbaring for hedningene. Lukas 2. kapittel, vers 32. Tror du bare med kvitt eller dobbelt også? Vi har så mye felles, Jørgen. Jeg skjønner ikke. Du har aldri vært religiøs, du. Nei. Men tenk deg det, Jørgen. 24 år og jomfru. Mamma? Er det deg, Victoria? Hva er det dere holder på med? Å, herregud! Hva må du ville, Victoria? Ingenting. Æsj, altså! Å, Gud, nå så pinlig. Hva gjør vi nå? Hørte du ikke at hun kom? Jeg er opptatt. Tror hun så noe? Det er vel fare for det, vel? Kom. Hvor skal du igjen? Ja, jeg må snakke med henne om dette her. Jeg også? Du var med på det, du også, vet du. Ja, hva skal vi si, da? Ja, vi får ta det ettersom det kommer. Kom nå, da. Ja, kom da! Du, jeg tror dette her går litt bedre hvis du tar på deg slåbroken.
Kan vi komme inn, Victoria? Tusen takk. Ok, Victoria. Ja, bare sett deg rolig ned, du, Jørgen. Tusk! Fikk du ikke sove, Victoria? Det der inne var skikkelig ekkelt, altså. Hva? Sånt for dere bare slutte med. Eller flytter jeg. Victoria? Victoria, jeg snakker til deg. Hører det? Du vet at jeg er veldig, veldig glad i deg. Kanskje det? Ja, og mamma og pappa er også veldig glad i hverandre, men på en annen måte. Ja, heldigvis. Jeg hører noe på mamma, men jeg er god og forstandig. Jeg fortsetter. Ja, og når voksne er sammen, så viser de at de er glad i hverandre på sin måte. Du skjønner det, ikke sant? Jo, men... Og voksne må også få lov å være glad i hverandre. Ja, de må det, uten at unger skal begynne å fly rundt og snoke og... Jørgen, da! Pappa uttrykker seg veldig dumt av og til, men det han mener er at hvis du skal inn til de voksne om natta, så må du banke på først. Du skjønner det? Ja, jeg skjønner det. Ja, men det er fint. Men da er det kanskje en idé å lukke døren først, så da, vet du. Jørgen? Ja? Må ikke du sove, du heller? Nei. Jeg ligger så vondt. Og nå tør jeg ikke snu meg heller. Hva var det du sa nå? At Sebastian er blitt religiøs. Nei vel. Altså, jeg er ikke helt sikker, da. Men han har funnet seg en jente som er det. Å ja. Ja, da skjønner jeg. Nei, det er mer spesielt enn som så. Mm. For hun nekter å ha sex før ekteskapet. Det var litt spesielt, ja. Og Sebastian holder ut. Det var virkelig spesielt. Ja, det er det, skjønner du. Og i går så sa han at Agnes... Ja, det er jentungen, da. Ja, ja. Agnes og jeg blir det perfekte team. Jeg kurerer kjødet, og hun sjelen. Sa han det? Mm. Og han holder seg unna sex? Ja, det er fordi han må, da. Ja, men lel da, gutt. Du vet, da er han forelsket, altså. Du mener det? Ja, og noe skikkelig også. Jeg har vært inne på det samme. Mm. I går da han gikk fra jobben, så sa han, det er på tide å bryte opp herfra. Det var en artig måte å si morgenen på, du. Og i det han hadde sagt det der, det er på tide å bryte opp herfra, så sa han, fra Paulus brev til filipperne. Han er kjempeforelsket, han, altså. Jeg bare lurer på hvor lenge han holder ut. Ja, gifter seg vel i to uka, tenker jeg. Vi får se. Men en ting er helt sikkert. Kjærlighet gjør blind. Rune Rudberg, første refreng, annet vers. Du, Victoria, sover hun enda, eller? Jeg vet ikke. Kanskje vi skal gå opp og se etter. Det var fryktelig for henne i går, tror jeg. Det var fryktelig for meg også. Du er jo voksen, Jørgen. Ja, hva er det med saken å gjøre? En god del. Det er vel ikke særlig sannsynlig at du får noen traumatiske spor av dette her, tror jeg. Det vet jeg ikke før vi prøver igjen. Ikke tulla, Jørgen. Jeg lå og tenkte på det i natt. Vi må følge litt med nå, hvordan hun oppfører seg og sånn. Mm. Antageligvis vært en sjokkerende opplevelse for henne. Mhm. Kom igjen, hva er du banker sånn for? For å være på den sikre siden. Det er jo aldri godt å vite hva dere to holder på med. Stort sett så er det vel det vel. Ta deg litt frokost nå, Victoria. Å, hei, pappa. Yes, jeg kjente deg nesten ikke igjen med bukser på, jeg. Vil du ha litt te, Victoria? Nei, jeg må løpe. Klokken er jo 7:15. Jeg har forsovet meg. Ja, det har du.
Men du legger vel ikke merke til sånt, du, som er oppe og trimmer hele natten? Skal vi finne på noe i kveld, Agnes? Kan vi godt. Kino? Nei. Nå må du huske det, Sebastian, at vi skal ikke oppsøke synden og la oss lede ut i fristelse. Nei, det er jo sant. Skjønner ikke hvor jeg var inne. Hva er det jeg sa? Kino? Fysj. Men kanskje vi kan ta og synge noen oppbyggelige sanger i lag? Jo da. Du har jo så fin stemme, Sebastian. Jo. Og så kan jeg ta og spille på lutten min. Skulle ønske dere ville spille på lutten min, ja. Hva sa du? Jeg sier det vil sikkert være moro. Han pappa gleder seg så til å treffe deg. Gjør han det, du? Han ringte i dag. Han kommer tilbake fra misjonsmarka om en uke. Flott. Du kommer til å like han pappa så godt. Han er så streng. Ja, det er vi starver i. Du, Sebastian. Ja? Skal ikke vi bare ta og kose oss hjemme på sofaen i kveld? Mener du det? Ja, og så bare være litt vill. Ja, ja, ja! Mener du det? Ja. Er du sikker på at du vil det? Å, ja! Helt sikker? Ja! Kom igjen da, Sebastian! Det er sant, Nora. Det var bare så ekkelt, altså. De er da alt for gamle til å holde på med det der. Dessuten har de jo meg, så hva er da vitsen med å drive på med det der, da? Det er vist veldig vanlig, altså. Jeg tror alle voksne driver med det, ja. Mener du det? Mammaen og pappaen min driver også med det der. Gjør de? Ja. Jeg hører meg av og til. De bråker så fælt at hyler og skriker og ler. Oi, synes du ikke det er litt ille da? Nei, jeg er litt vant til det, ja. Det burde du prøve også. Det er ikke så lett, altså. Vi kommer til å begynne med det når vi blir litt større også. Ikke jeg, æsj! Jeg synes i grunnen det er litt fint, ja. På en måte. Ikke tull, da. Jeg er tross alt glad for at mamma og pappa er glad i hverandre. Ja, ja. Det har vært mye verre om de bare kranglet og kastet tallerkene på hverandre og sånn. Det går jo an å tenke på den måten nå. Det tror jeg lønner seg, altså. Og satser jeg på det, jeg. Gjør det. Og du, kan jeg få låne nye Britney Spears-serien av deg? Greit. Jeg har den nye til Robbie Williams. Den er kjempekul. Har du den? Jeg tar den med deg på skolen i morgen. Kult! Ja, så får du noe annet å tenke på. Og det kunne vært moro det, Jørgen. Ja, ikke sant? Jo. Dr. Torgrimsen har fått influensa eller noe sånt, så han kan ikke. Lege for langrennsgutta, vet du. Ja, yeah. Bare 15 kilometer. Ja. Stort sett får vi hygget oss på hotellet. Du, det er et lite praktisk problem. Hva da? Victoria kan ikke være alene hjemme. Nei, hun må ha barnevakt. Ja. Sara. Jeg tror hun vil det da. Ja, det skal du ikke se bort ifra. Det er kjempefint. Victoria, vet du hva? Nei, men så kjedelig det var her da. Kjedelig? Ja, dere sitter jo i sofaen. Ja. Nå kom igjen og vær litt glad i hverandre nå da. Hold opp av, Victoria. Er du blitt genert, eller? Hva er det nå da? Ikke noe annet enn at jeg har snakket med Nora, og vi er enige om at det er mye bedre at foreldre er glad i hverandre enn at de krangler. Dere er enige om det, ja. Så bare vær glad i hverandre så mye dere vil. Men lukk døra! Vi skal huske det, Victoria. Jeg skal si deg en ting, Victoria. Det er noe pappa aldri kommer til å glemme. Aldri! Ja, du kan skjønne det, Jørgen. Mener du det? Passe Victoria i to dager. Det blir jo bare hyggelig, det. Ja, men det er hyggelig at du ser det sånn. Ja, altså, hun er jo så voksen. Vi blir jo nesten mer veninner enn barnevakt. Ja. Ja, vi kan gå på kino, eller? Ja, finne på noe annet. Ja, det kan dere godt. Jeg spanderer. Flott, tusen takk. Å, vi skal ha det kjempefint, så bare kos deg opp i løypene, du. Hvordan er Moses det i dag, da? Jo, takk. Var det bra? Fikk du mye fint til konfirmasjonen, du, da? Ja, det
makt i de foldede hender. Men kanskje ikke så mye moro. Fjols. Ja, det må jeg si. Han er sta også, guttungen. Sta og frustrert. Du, jeg har rotet bort felleskatalogen, så jeg lurte på om jeg kunne få låne din. Ja. Her. Jo, takk. Du, slå deg ned, Jørgen. Ja. Går det med Agnes, da? Jo da, med Agnes går det bra. Ja. Vær med meg. Sier du det, ja? Jørgen? Ja? Jeg holder på å eksplodere, jeg. Ja, det er ikke alltid så greit. Men hva er det man sier? Man må offre noe for å slippe inn i paradis. Jørgen, jeg har fått tvilen i meg. Ja, det har jeg ventet på. Altså, misforstå meg rett, men er du sikker på at Agnes er den rette for deg? Vi har det veldig hyggelig, da. Ja. Veldig interessant å prate med, og... Ja. Vi har det veldig fint, skjønner du? Jeg skjønner det. Hun spiller lutt, da. Lutt? Ja, lutt. Men så er det slutt. Si noe da, Jørgen! Men hva skal jeg si da? Jeg har ingen erfaring i å få føre nonner. Hva skal jeg gjøre da? Tenk deg om. Ja. Ta en avgjørelse og hold meg utenfor. Nei, Jørgen. Jeg må forlate deg nå. Jeg har pasienter. Eller for å bruke dine termer. Nå går jeg ut i verden for å gi alle folkeslag av mine dispriller. Og mat, det finner dere i kjøleskapet. Og hvis dere skal vaske tøy, så er det vaskemiddel i skapet over vaskemaskinen på vaskerommet. Mamma, jeg bor her, jeg også. Slapp av litt, Eva. Vi kommer jo igjen i morgenkveld. Ja, ja. Ha det bra da, jenta mi. Ha det bra. Ja, ja. Og ikke finn på noe tull! Ha det. Sånn, nå gikk de. Og hva gjør vi da? Let's party! Hva synes du? Vi skal jo ikke overnatte på kinoen. Du må jo ha litt små og godt i filmen. Litt? Jeg beklager, Agnes, men jeg har fått tvilen i meg. Du må prøve å stå imot kjødets fristelser, Sebastian. Ja, men det er ikke bare det. Liker du meg ikke lenger? Jo da. Jeg er bare ikke sikker på om vi blir noe idealpar, for å si det sånn. Vi kan godt gifte oss når pappa kommer tilbake hvis det... Det som er problemet. Det er ikke bare det. Jeg liker actionfilmer og tut og kjøre, vet du. Øl og... Jeg er en uforbedelig synder. Hvis du bare åpner sinnet ditt, så vil du få tilgivelse. Ja, men jeg vil ikke ha det. Jeg vil ha øl. Øl, fest og hornmusikk i pausen. Mener du at du er fortapt? Jeg er redd for det. Er du veldig lei deg? Jeg forstår. Og jeg tilgir. Fint. Det blir ikke for trist å sitte her alene nå, da. Jeg er jo aldri alene. Jeg har jo Jesus. Ja, det har du. Du kan kose deg med han, du. Ja. Og så har jeg jo lutten min. Ja, det har du også. Det blir rene festen her, da. Pass på at du ikke sklir ut. Men jeg er sikker på at det ikke blir for trist. For å si det som han pappa sier ute på misjonsmarked. Ja. Man kan ikke omvende dem alle. Nei. En av dem er meg. Skal vi gjøre noe voksen til kveld? Det kommer veldig an på hva det er. Det er kjempemorsomt, altså. Hva da? Det er mye voksen til jeg ikke synes det er så kjempemorsomt. Kult! Da drar vi hjem og skifter, da. Ja, bussen går rett her oppe. Bussen? Er det ikke fest, da? Taxi! Ah.
Ja, skål igjen. Skål. Bonski. Du var jammen tørst. Helango. Helango. Så var det jo rei. Du vet du hva vi to er. Jeg søker en veldig sånn. Vi hadde det egentlig veldig fint sammen. Jeg tror ikke han forstod hvordan jeg får. Jeg tror du skal gå hjem nå, jeg, Sara. Nei, ta. Nei, slapp nå litt av. Skål. Sorry, Sara, men nå har du fått nok. Nei, ikke tull. Nei, tåler du litt. Vil du at jeg skal bli ordentlig streng? Ok, så går vi da. Takk skal du ha. Sara, vet du hva? Nei, jeg vet ingenting lenger. Sebastian er vist ikke religiøs lenger. Og hvordan vet du det? Du syns, Kjella. Se der da vel. Takk. Jeg skal aldri drikke mer. Nei, det høres fornuftig ut. Skal jeg hente bøtte til deg? Nei, det går bra. Men jeg har så vondt i hodet. Ja, ja. Svetter jeg også. Kald svetter. Ikke mas. Gud, det er så dårlig. Ja, selvgjort er velgjort. Jeg tror jeg dør. Se her. Ta to Paracet. Og ring en annen lege i morgen. Hei! Har dere hatt en fin tur? Ja, det var veldig koselig. Men Sara, er du dårlig? Ja. Har du spist noe du ikke har tålt? Neida, maten er ikke noe problem. Men vi var på bar i går kveld. På bar? Hva er det du sier? Ikke skrik så fælt da. Ser dere ikke at dame er fyllesjuk? Gud, jeg tror du må hente den bøtten likevel.